Provokant begrepskart er jo fremstilt og lagt frem i boka, men kartet har også et dynamisk aspekt. Det vil si, det er ting skjer i en rekkefølge, og det kommer jo litt vanskelig frem når vi bare ser på det som en stillfoto, som en tabell. Det er jo slik at Råkans begrepskart har to dimensjoner. Den ene dimensjonen er jo da basert på bymakt, og den andre er basert på religion. Resultat av religionskrigen og religionsmotsetningen i Europa gjennom århundrene. Når det er bymakt, så skiller jo Rokkan mellom to typer byer. På den ene siden er erobringssenteret, det er altså imperier som ekspanderer, og der ressursene går fra den erobrete periferien og havner da i et erobringssentrum. Typisk for slike byer i Europa er jo at de har triumfbuer og paradegater. Det en stat kan inneholde et sånt erobringssentrum, og da snakker vi om dagens data, eller det har ikke en triumfbue og en paradegate. Det andre type byer er jo handelsnettverksbyer, altså byer som i grunnen ikke har hatt vært sentrum i noe imperium, men som stort sett er blitt rike på handel med andre handelsbyer. Sånne byer finnes også i dagens Europa, og det finnes de som ikke er koblet til store handelsnettverk. Vi får en firefeltstabell, og Rokkan mener vel kanskje at der man har bare handelsbyer i et moderne europeisk stat, og ikke erobringssentre, det er da bybeltestatene. Der man hverken har erobringssentrum eller er sentral i forhold til europeiske bynettverk, for eksempel Reykjavik på Island, eller for den saks skyld Oslo, det er periferistater. Og stater som har erobringssenter, men ikke noen spesiell sterk tilknytning til det handelsbynettverket, det er imperiestater. Og så mener vel Rokkan at det egentlig ikke finnes stater som har begge deler. Man kan jo diskutere om Storbritannia har det, men bortsett fra det, så er dette viktig. På religionssiden, så begynner jo hele religionssplittelsen i Vesteuropa med reformasjonen. De landene som ble reformerte, der får staten kontroll med kirken, prestene blir på en måte statsfunksjonærer. Og det letter jo statsbyggingen. Så får vi motreformasjonen, nemlig den katolske kirkes kamp mot reformasjonen, som også fører til at de katolske land blir sterkere knyttet sammen og øker pavens makt i forhold til de regjerende, slik at den ekstra territorielle autoriteten til paven og kurien i Rom blir viktigere i disse statene enn det var før reformasjonen. Og i 1648, ved freden i Vestfalen, så blir det på en måte knesatt at det er fyrstens religion som skal bestemme hans rikes religion. Og det betyr jo da at vi får en sammensetning av de europeiske territoriene religiøst, som i grunn langt på vei samsvarer med den sammensetningen vi har i dag. Men under den franske revolusjonen skjer det en tredje alternativ, nemlig at staten rett og slett kan erklære seg religiøst nøytral, og si at staten har ingen religion, men katolikker og protestanter kan fritt få mene hva de vil, men de har ikke lov til å være katolikker eller protestanter når de fungerer i staten. Og dette gjør jo da at vi får tre muligheter, som da brukes av Rokkan i begrepskartet. På øst-vest-dimensjonen så er jo det bybeltestrukturen. Erobringssentre, bybeltestater, imperiestater og periferistater. På den religiøse dimensjonen så har vi jo en nord-syd-dimensjon og en øst-vest-dimensjon når det gjelder bybeltestatene. Et hvert kart, også et begrepskart, må jo orienteres i forhold til himmelretninger. På øst-vest-dimensjonen er det bybeltet som gjelder. På nord-sør-dimensjonen er det religionen som gjelder, forhold mellom religion og stat. Når det gjelder bymakt, så får vi altså ytterst til høyre og til venstre, i vest og øst, får vi periferistater. Sjøvertsperiferi i vest. Deretter får vi imperiestater, som altså er gamle imperier som har bygget seg opp først og fremst med marinemakt. I midten får vi bybeltestater. Øst for dette bybeltet får vi landverksimperiestater, som har bygget seg opp ved hjelp av hærmakt. Og i øst igjen nye periferistater,
nemlig landverksperiferier. På Nord-Sør-aksen er det forholdet mellom religion og stat, og der har vi protestantiske statskirkestater i nord, motreformatoriske katolske stater med en betydelig internasjonal innflytelse fra paven og kurien. Og i midten får vi da disse blandet eller sekulære statene, der liksom staten ikke har noe med religion å gjøre. Følger vi dette mønsteret, så får vi jo en 15-feltstabell. Men i denne tabellen så er det ett felt som ikke kommer. Den hanseatiske liga, hvis den hadde greid å bli en bybeltestat, at Hansabyen hadde stått sammen til én stat, så ville jo det blitt en protestantisk bybeltestat. Men det skjedde jo ikke. Hanseatiske byene ble knust av den danske og den svenske statsdannelsen. Men i de øvrige 14 cellene vil vi ha moderne stater. Nederland, blandet sekulær. Schweiz det samme. Belgia, katolsk, motreformatorisk. Luxemburg det samme. Nord-Italia, altså Italia nord for Roma. Og endelig Rhinland, den vestligste delen av Tyskland langs Rhinen. Den staten som en gang het Vest-Tyskland, hadde da Rhinland som sitt kjerneområde. Vest for dette bybeltet har vi gamle sjøverts-imperiestater. Danmark er det som er igjen av et danske nordsjøimperie. England er kjernen i en engelsk imperiestat. Nå snakker vi om England og ikke om Storbritannia eller United Kingdom. Frankrike, blandet sekulær, gammel sjøverts-imperiestat, i likhet med Spania, som også er en motreformatorisk katolsk imperiestat. Portugiserne mener vel egentlig at de også er en gammel imperiestat, men de er vel egentlig i dag en typisk periferistat. Sverige er da et gammelt landverts-imperie fra en fornstor adar, da æra ditt navn fløg over jorden, altså på Gustav Adolfs tid og kalt den 12. tid. I likhet med Preussen, som jo var kjernen i det som skulle bli det moderne Tyskland, men som var et klart lutheransk kongedømme, et helt klart lutheransk kongedømme. Bayern derimot, kongeriket Bayern, var på tilsvarende vis et katolsk landverts-imperiestat. Tyskland, det samlede Tyskland fra 1870 og etter 1990, har jo da blitt en blanding av disse. Litt bayersk, litt rinsk og litt preussisk. Og er da blitt en blandet sekulær stat i forhold til hva hver av disse delene var. Østerrike, klart motreformatorisk imperie, i likhet med Ungarn. Helt i øst, i vest, får vi jo av Island, som er blitt skilt ut fra Danmark i likhet med Norge. Fra England kunne vi ha tenkt oss at Skottland kunne blitt skilt ut. Ja, det holdt jo nesten på å skje i 2014 ved folkeavstemningen. Nord-Irland og Wales har også indre selvstyre, og har altså potensiale for å kunne bli sjøvert utskilt imperiestater. Men en stat som er blitt skilt ut fra England, er jo republikken Eire, som er en katolsk periferistat. Nord-Irland ville jo da vært en blandet stat. I øst har vi Finland. Og Finland er utskilt fra Russland i 1917, men mesteparten av Finlands historie var de del av Sverige, som da forbindelsen ble brutt da Finland ble tapt til Russland i 1809. Men Finland er jo egentlig utskilt fra det gamle svenske imperiestaten. Estland og Latvia er også protestantiske imperiestater, som periferistater, som er utskilt fra Russland i den senere tid, men som har vært både del av det svenske og det danske imperiet i middelalderen. Litauen er katolsk,
også utskilt fra Russland, men også del av den tyske middelalderstatene, ridderordenens stater, og har vært del av Polen. Polen selv er et eksempel på en landverdsperiferistat. Tjekkia, eller Böhmen som det heter i gamle dager, er et eksempel på en blandet stat med katolikker og protestanter. Sør-Italia sør for Roma er en motreformatorisk katolstat, og Slovakia, Slovenia og Kroatia er alle sammen nye stater, men de er altså da katolske og er landverdsperiferistater. Dette er jo hvordan Rokkan setter opp tabell. Men spørsmålet blir jo da, hvordan er det dynamikk i denne tabellen? Ja, en dynamikk handler jo om nettopp bystruktur. Og da kan jo det være slik at i noen byland i dag, så har man én dominerende storby, mens provinsbyen er betydelig mindre enn hovedstaden. Altså land med en dominerende hovedstad kaller vi gjerne en monocefalstat. I andre av dagens europeiske stater er det flere jevnstore storbyer, uten at én skiller seg ut. Det kaller vi polycefale stater, eller flerhodete stater. Og så er det noen som er duocefale, det vil si at det er to stater ved byer som omtrent jevnstore innenfor staten. Ser vi på mønster i dag, så ser vi resten av disse historiske prosessene. For polycefale stater kan vi merke med grønt, og da ser vi at nesten alle statene i bybeltet, de er polycefale. Det er fordi at det er egentlig nettverk av handelsbyer, likeverdige handelsbyer, som har dannet staten. Noen av de eldste imperiestatene er de sjøverts. Og de er jo da monocefale. Danmark, England, Frankrike og Portugal er å ha alle sammen dominerende byer. Men det gjelder jo også periferistatene, og det gjelder også de landverksimperiestatene. De har altså dominerende byer. Og ikke minst, periferistatene har også dominerende byer. Det er liksom polycefalitet det er knyttet til det å være i bybeltet og komme ut fra et nettverk av handelsbyer. Vi har noen tilfeller av duocefale stater også, sånn som Spania og Estland. Vi kan jo alle sammen tenke på fotballkampene mellom Barca og Real Madrid. Altså Barcelona og Madrid, Tallinn og Tartu. Glasgow og Edinburgh er jo da et eksempel på duocefale stater, men som altså da ikke er polycefale, men har to byer i stedet for flere. Men ser vi også på tidsrommet, når tid blir disse statene til, så er det noen som er urgamle. De går helt tilbake til middelalderen. Det har i grunnen alltid eksistert. Territoriene har alltid eksistert. Danmark går tilbake til Harald Blåtann, liksom. Fryktelig langt. England går svært langt tilbake i tid. Frankrike går nesten helt tilbake til den romerske provinsen Gallia. Og Spania er en gammel stat fra før 1500. Eller stat, territorium, er kanskje riktig å si. Portugal, også et gammelt territorium. Schweiz går tilbake til middelalderen. Så har vi jo noen som på en måte eksisterte før, men som ble gjenskapt i de 200 årene etter år 1500. Og det vil jo være Sverige dukker opp ut av Kalmarunionen. Preussen ble mer og mer selvstendig innenfor det tyske keiserriket. Bayern likeså. Så får vi nye stater som ikke har eksistert før, som har blitt dannet mellom 1500 og 1700. Eksempler på det er jo Nederland. Så har vi igjen i de neste 200, mellom 1700 og 1900, så er det noen gamle stater som gjenoppstår etter å ha vært forsvunnet i noen hundre år. Eksempler på det er Luxembourg og Italia. Og Tyskland oppstår. Nye stater dannes i den samme perioden, det vil si stater som ikke fantes før.
Belgia er et eksempel på det. Og så har vi da fra 1900 til år 2000 er det også noen stater som blir gjenskapt. Og her er det periferistaten kommer inn. Her kommer Norge og Irland og Ungarn og Tjekkia og Litauen og Polen. Og så får vi stater som ikke fantes før, som også er dannet i løpet av 1900-tallet. Finland, Estland, Latvia, Island og Rhinland, som eksisterte i det 20. århundre i form av Vest-Tyskland. Slovakia har heller ikke eksistert tidligere. Slovenia og Kroatia på samme vis. Og så kan vi jo si at vi har noen potensielle, noen som kan bli det. Vi kan jo liksom peke på de tre andre nasjonene i Storbritannia, Skottland, Wales og Nord-Irland. Men vi kunne jo også ha nevnt Færøyene og Grønland i forhold til Danmark. Det finnes altså ganske mange som kan bli til, men hvis vi lener oss litt tilbake og ser på mønsteret, så ser vi jo likevel at det er et historisk dynamisk mønster i rockens begrepskart. Det er de sjøverts-imperiestatene som er de eldste. Deretter kommer de landverts-periferistatene og noen av bybeltestatene. Men de yngste statene, det er periferistatene. I øst og i vest. Så det er faktisk slik at statsbyggingsprosessen i Europa har en sekvens. Men der de to modeller, enten å lage stat fra imperie og dets erobringssentrum, eller å lage stat på grunnlag av et bybelte, det er de to formene er begge relativt gamle, men imperieformen er den eldste.